en karriere? Nei, og hvis den går for 8 blank igjen i dag, da blir jeg virkelig imponert. Da er den et ordentlig råskinn, for det er brutalt å springe 3000 meter hinder ned mot 8 blank og gjøre det 2 ganger i løpet av uke. Det er i hvert fall tøft. Men se på starten her da. Det er Conceslus Kipruto, og det er Birek. De to største som går rett på haren, og de andre er distansert allerede. De åpner i voldsom fart nok en gang. Ja, gjør det altså. Der løper det med stor selvtillit. Og Birek har dette vært løsningen i flere år. Også han slipper seg et par meter nå for å håpe at det ikke går for fort her. Ja, hvor lenge kan Kipsang være med da? Han har 8-17 satt i år, så det er jo en svært god hinderløper som er fartsholder. Og så er det Olga Rypakova i siste omgang i tresteg. Og det er da i Bergen som leder med 14.56. Rypakova på andre plass. Har 14.42. Men her taper Katerin i Bergen for første gang etter 34 seire på rad. Og det var perfekt planke. Se litt på overkroppen til Rybakova som står veldig lodd over hofta. Det betyr at hun ligger ikke bakpå, går for høyt og ligger heller ikke så langt framoverlent med overkroppen at hun får noen slags form for rotasjon, og det er på denne måten at hun klarer å bevare så mye fart gjennom trestegsspranget sitt. Og 14.61, det er tangering av årsbeste for Rypakova. Og det er altså lenger enn det i Bergen har klart i dag. Her Conceslus Kipruto rett på haren. Kipsang og Birek, som har en bedre personrekord. Det har vært verdens beste jevnt over de siste 2 årene. Han klarer ikke å være med. Og det allerede etter 2,5 minutts løping. Og det er en ny 1000 meter åpning på 2,35 da. Ja, jeg trodde kanskje han hadde lært av det. Det ligger 1 sekund foran verdensrekorden. Og det ligger an til å løpe i en fart til 7,45. Og verdensrekorden den er 7,53,63. Så det er en fryktelig åpning, og var det han brant seg på i Roma, men han prøver igjen. Ja, men nå får ikke han hjelp så mye lenger av haren. Det virker som om han er ferdig med å gå tom på krefter. Tipper at han kanskje gir seg allerede her. Og skuffet og irritert over sin egen innsats etter å løpe 8.01 og vunnet i Roma. Han hadde i hvert fall håpet på 7.57, sa han i intervjuet etterpå. Når han håpet på 7.57, så er det kort vei ned til 7.54. Men går det fort nok nå da? Ja, er det dagen å gjøre det på med såpass mye vind? Det er nok ekstra krevende det også. Vil nok stjerne noen små tiddeler på hver runde vind også. Kipsang går ut. Spørsmålet orker til 2000 meter. Gir seg over hindret der, og da er det opp til Conceslus Kipruto selv. To siste VM-ene har han tatt sølv. Han er ganske spurtsterk. Paul Kipsille Kovac har kommet opp til Birek. Veldig offensivt her, Kipruto. Det er litt for tøft igjen av gården, litt for brutalt fra start. En liten mistanke om det. Det blir lang vei å gå for seg selv, og så skal han gjøre det i litt tøffe forhold med vind. Det bør nok kanskje ideelt sett være mer balansert løpet for å ende opp på en maksimal sluttid. Men han må jo føle seg åpenbart bra da. Han har jo helt sikkert prøvd ut tilsvarende opplegg på trening. Det å ha veldig tøffe treningsøkte med 2-3 dager imellom. Han må i hvert fall være enormt offensiv i hodet, denne karen. Han vant 3 Diamond League-stevner også i 2013. Da har han vunnet 3 av 3 så langt. Så det kan bli en rekordsesong bare ved å vinne dette løpet. Det virker som han har kontroll på, selv om veteranen Kovac bak der kanskje nærmer seg litt. Han har ikke tapt noe i siste runden her, tror jeg, på Kipsille Kovac, som har løpt fra Birek. Og der
har de 5.18.73. Det er litt tregere andre 1000 meter. Han måtte 8 sekunder opp, men er fortsatt på høyde med verdensrekorden, men det krever en særdeles god siste 1000 meter ned på 2.36. Ja, det er ikke akkurat på skjema verdensrekord, da, men da må det løpe siste 1000. Også akkurat på skjema til det han gjorde i Roma på 8.01. Løpet har vært ganske identisk så langt, men klarer han en bedre siste 1000 meter nå? Både Kovac og Kipiego har passert Birek. Birek sliter med å finne tilbake til fjorårsformen. Da var det han som brukte taktikken til Kipruto og gikk rett i front og bare mørna de andre. Men det er kanskje litt for daft steget til konsensus her nå da. Kovac som kommer bak der har jo en tid som er den tredje beste gjennom alle tider. Han er bare noen tideler bak verdensrekorden. Når Syria kommer krypende, så forsvinner også litt av koordinasjonen. Den blir brutalt fortrengt av melkesyre, og da blir det litt vanskeligere å treffe på hindret. Det blir litt mer tripping og føler seg litt mer fram før han tør å sette satsen. Han økte steglengden inn mot det vannhindret for å treffe på satsfoten. Får vi se hvordan han klarer seg her. Det er en lang siste runde, for vannhindre står i utkanten av den siste svingen. Kommer han opp til passering? Kan han klare seg med 65 sekunder på den siste runden, så kommer han i hvert fall under 8 blank for første gang. Det er jo fortsatt så sprek at han akselererer inn på hindret, da. Det er et godt tegn. Verdensrekorden 7.53.63 til Saif Said Shaheen, som han het. Den gangen løp for Qatar, men han var jo opprinnelig kenianer med et helt annet navn. 7.20 passeres. Har halve minuttet på seg der. Det skal holde hardt. Ja, det begynner å bli tungt nå. Men 8 blank tror jeg er inne i bildet her. Tror det blir tøft med verdensrekordet. Verdensrekorden går over hindret der på 7.36. Skurte for livet. En verdensrekord blir dette ikke. Kan han klare personrekord på 8.01.41, og kan han se 7-tallet for første gang? Titter bort på klokka, spurter alt det han har de siste meterne. 58, 59 og 8.00.15. Nei, nei. Det gikk ikke denne gangen heller. Han smiler i fortvilelsen. Litt irritert der, forståelig det, men det var et svært godt løp i litt tunge forhold. Det jeg sitter og lurer litt på er om han har nå brukt opp svært god form på litt ukoordinerte forsøk. Han har vært litt urutinert her, Consensus Kipruto, og burde han ha kanskje valgt ut én mulighet og satsa litt mer på den, prøvd å hoste opp enda litt bedre fartsholdere og gjort tingene litt mer optimalt i